Vigore. Vigore. Som dere kanskje vet, så fikk jeg koronaviruset tilbake i januar 2021. Det er vel en 4-5 måneder siden jeg ble frisk. Jeg ble ikke spesielt syk i utgangspunktet, men jeg mistet luktesansen ganske raskt, og den har fortsatt ikke kommet helt tilbake. Men jeg tenkte jeg skulle gi dere en liten oppdatering, fordi de siste to dagene, så har det skjedd noe litt rart. Og jeg merket det første gangen foregår, ikke sant nå. Jeg skulle spise en liten sånn godteri, sånn liten rosa og blå colaflaske, og ja, jeg kan ikke spise godt hvis jeg skal snakke i videoen, men ok. Det jeg merket var at jeg fikk en veldig sånn spesiell aroma, smak, skråstrekk, lukt opp i ganen og nesen da jeg spiste den her. Jeg skal komme tilbake til akkurat hva jeg merket, men jeg tenkte også jeg skulle ta en kort oppdatering på luktesansen min. Jeg har funnet frem noen helt vanlige ting fra kjøleskapet her. Jeg begynner med pensmør først. Ja, jeg kan absolutt merke at det er noe sånn peanøtt-aktig lukt her, så det er bra. Så har vi da vanlig pesto. Jo da, jeg merker at det er en olivenoljelukt der, pinjekjerne kan jeg merke litt, og basilikum og noe urter og sånn, så det er egentlig ganske oppløftende. Her har vi litt ingefær som er most oppi en sånn flaske her. Det bruker vi en del i pakistanske gryteretter, men her så må jeg si at jeg ikke merker ingefærlukten. Den her er jo lagt opp i noe eddik eller et eller annet sånt, og jeg merker en sånn sur lukt, men jeg kan ikke lukte ingefær her. Og til slutt da, den klassiske kaffetesten, helt vanlig pulverkaffe her, og ja, ikke så stor forbedring her, må jeg si. Merker at det er en svak lukt av kaffe, men ikke en sånn veldig sterk lukt i hvert fall. Ok, tilbake til da denne rare lukten som jeg har kjent de siste dagene, og jeg merket det igjen i dag da jeg satt og spiste middag og tok meg litt Pepsi Max ved siden av. Der var den igjen. Og hvordan skal jeg beskrive denne lukten her? Jo, det er en eller annen sånn følelse av at du vet når du vasker gulvet på badet, og for eksempel hvis du bruker salmiak da, og med en gang du åpner den flasken, så kommer en veldig sånn stram og sterk lukt som du merker i nesen. Det er ikke helt sånn, men en svakere og litt annerledes versjon av den. Og absolutt en ubehagelig lukt, og jeg merker den aromaen med en gang jeg drikker for eksempel brus eller godteri eller et eller annet. Og da er den på sitt sterkeste, og i løpet av noen sekunder så blir den gradvis svakere, og etter hvert så vender jeg meg vel til lukten under måltid, slik at jeg blir ikke så veldig plaget av det underveis. Men veldig, veldig spesiell og veldig rar lukt. Og dette fenomenet her, det kalles jo for parosmi. Og parosmi, det er et uttrykk som er satt sammen av ordene para, som betyr ved siden av, og osme, lukt, altså ved siden av lukt. Og det man egentlig prøver å si er at man har en sånn forvrengt lukt. Det er et eller annet med luktesansen som gjør at du lukter rare lukter som andre ikke merker. Og dette her er jo, på en side så er det jo litt ergerlig, men på den andre side så er jeg også litt glad, fordi dette her kan være et tegn på at min normale, vanlige luktesans er på vei tilbake. Og da kan man få sånne fenomener. Parosmi, det er jo noe veldig mange merker som har gjennomgått covid-19 og har mistet luktesansen. Og da merker de at et stykke ut i forløpet, så får de da denne rare lukten, og ulike personer beskriver den ulikt. Noen sier at det er som om det skulle være råttent kjøtt, eller brent brød. Og jeg da merker det som en mild sånn salmiak-aktig lukt. Men uansett, jeg håper i hvert fall at dette her er et godt tegn, og at jeg snart får tilbake luktesansen min. Det har jo nå gått 4-5 måneder uten at den har blitt normal. Jeg har snart bursdag, og det ville jo vært en fantastisk gave å få luktesansen tilbake. Så en liten oppdatering her ifra Lommedalen, hvor det var finere vær tidligere i dag, men nå er det tunge skyer, og snart blir det regn, og jeg må passe på kameraet mitt, så vi ses i en annen dag. Ha det bra.